Yeah. Everybody, yeah. Rock your body, yeah. Everybody, yeah. Rock your body, right. Colin, that's back, all right. Yes, yes, yes. Velkommen skal dere være tilbake til Colin. Jeg jævlig gira! Yeah! Det blir 24 episoder på en kveld! Yeah! Det blir lykkehjul, det blir kalender, og det blir bandet The Adventures! Da setter vi I gang! Trykk til! Fire! Yes, yes, yes. I årets julekalender skal vi også ha en eminent gjest som sitter her, og I dag så det Emil. Oi, gikk det bra? Ja, det gikk bra. Så Emil som sitter her. Og, oi, sånn. Emil, hvem du egentlig? Emil heter jeg, 26 år gammel. Kommer fra? Fredrikstad, bor I Lillehammer. Emil her, han skal fungere på en måte som en innegående reporter gjennom hele kvelden, og du skal da gå rundt og sjekke liksom, stevninga I rommet og inn på røykerommet og... Ta temperaturen. Hva tenker du om den oppgaven? Tror du jeg føler det blir lett med den gjengen som sitter der ute nå, ja. Tror jeg, hvis det fortsetter stigende. Ja, det veldig bra. Du, vi må ta oss og sjekke luka. Det jo det viktigste med kalenderen. Det jo luka. Yeah! Luka! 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 Hva sjekker vi luka? Luka! Oi! Skal vi se. I dagens luke det to Tuborg juleøl. Har du smakt Tuborg juleøl før? Nei, jeg har smakt Tuborg. Da sjekker vi disse her. Oi! Liten, bare smak litt. Ja. Den var søt, men den var god. Ja, det greit. Du rekker ikke så mye mer. Det kommer til å gå jævlig unna, skjønner du. Som siste del av programmet så har vi, har jeg laget til, et moro liten sak der borte. Lykkehjulutfordring. Lykkehjul. Dette da hjemmesnekra lykkehjul, som jeg har laget på gården. Fikk jeg da noen totomsplater som jeg da fikk dreid litt, og så har jeg malt det. Så Emil, det du skal gjøre, du skal spinne lykkehjulet. Mm. Havner det på den kaken det havner på, det vil da fortelle deg hvilken utfordring du får. Okay. Så da det bare å spinne lykkehjulet! Spinn hjulet! Publikums utfordring. Ok. Så hvis du bare blir med bort her nå, så må vi ha et par sterke gutter. Kan ikke dere reise opp? Det vi skal gjøre nå, at vi skal ta en liten stage dive. Ok. I hvert fall sånn som jeg har planet. Så før Emil setter I gang med det, så vil jeg gjerne takke for I dag. Og så snakkes vi I morgen, 2. desember. Dere klare? Ja! Nå kjører vi for faen!